Går det bra? Ja! Å, fy faen, herregud. Tenk at jeg står i hovedstaden. Tenk på det. Åh, går det bra? Ja! Skål for det. Jeg må åpne meg og si at det er lov å gå i barn i løpet av showet. Men dette er ikke et show som skal nytes, Edru. Det går rett og slett, Jan. Men når du går i barn, så trenger du ikke å være ho, fetta eller han kuken som er sånn her. Jeg går i barn! Skal du ha noe, eller? Jeg går rips med senere. Ingen bryr seg om det. Sant? Ingen egentlig liker det. De er kun her i lag med det fordi at du la ut for billetter. Reaksjonen har vært det samme om du sa jeg går og legger meg på toglinja. De er bare, ok. Så gå i barn, men du trenger ikke å annonsere det. Jeg får beskjed om å si det, fordi at de er litt sånn, de er redde for at det selges lite alkohol når de opptrer. Så lite vet de. Soloshow, hæ? Fy faen, da er du rasshøl. Det er venn hvor rasshøl du er hvis du setter opp et soloshow. Fordi at det er sånn her, å reise rundt og gjøre klubb, det går greit. Men et soloshow, da tar jeg mitt tryne, og det her trynet. Og så setter jeg en verdi på det, og så manipulerer dere til å tenke at det her er en god investering. Det her er lurt å bruke. Vanligvis en helgedag, men i Oslo måtte ta til taket meg torsdag, det er greit. Men jeg har greid å lure dere til at dette er en god idé. Satan også. Du er så rasshøl hvis du setter opp et soloshow. Og jeg har ikke selvtilliten til å gjøre dette. Jeg har ikke egentlig da. Og grunnen til at jeg står her er fordi at jeg er tungt medisinert. Men jeg måtte gjøre noe fordi at jeg hadde et øyeblikk hvor hvor drittliv, det bare kom inn i høyet mitt. Drittliv er noe som jeg begynte å si veldig mye. Jeg sier drittliv, og drittliv er liksom, det er en sinnstilstand, og det beskriver livet til oss alle her. Ikke bare mitt liv, men deres liv også. Fordi at hvis alle tenker seg om, så har vi jo på et eller annet punkt et drittliv. Hvis du er den der fyren som ser bakerst i salen og bare, nei, det har du veldig bra, jeg får en lekt husleie. Da har du et drittliv. Fordi at du har lurt deg selv til å tro at du har ingen utfordringer, men du har da. Hvis du har sett deg i speilet på ekte, så har du hatt et drittliv. Drittliv er da. Drittliv er når du røyster, du driver på og tar ut av en ren oppvaskmaskin, hvis dere har den type ting. Og så skaller du i skapdøra som står åpen over det. Det er drittliv. Drittliv er når du er fullsjuk og jævlig. Du har ligget i 2 timer med øynene halvåpen og sett på at verden snurrer. Og du har mannen eller kvinnen det opp til å dreie den sprengte kjøttfabrikken av kropp du har ut av senga di og inn til stua, fordi at der har du en sofa og en TV med Netflix på, så har du en halv flaske med lunken cola. Så det er motivasjonen din for dagen. Da er seg selv et drittliv, men drittliv er når du halter inn der, og så i lufta på turen i sofaen, så knuser du den nakne tåa di i stuebordet. Det er drittliv. Drittliv er når kjæringen din er utro. Og drittliv er når du blir tatt i å være utro. Det er drittliv. Jeg har blitt tatt i å være utro. Jeg innrømte, og før dere dømmer, så vil jeg si at jeg var den hyggelige typen utro. Jeg var... Ja, fordi at jeg lå kun med andre jenter som hadde type. For å vise dem at gresset er ikke grønnere på de andre skier, altså. På de andre skier er det en sumpmyr. Og der dumper de sykler og lik. Så det jeg gjorde var en samfunnstjeneste, føler jeg. Men jeg har ikke selvtillit. Så jeg har... Jeg klarer ikke å pisse foran folk. Det er med. Jeg klarer ikke å urinere foran folk. Det er den selvtilliten jeg har. Men å stå på en scene foran 200 mennesker, ingen problem. Men å pisse foran folk, det skjer ikke. Jeg er inn på toalett,
på uteplasser, fordi at jeg veldig ofte på uteplass. Jeg drekker mye. Og når jeg står... Og når jeg står i urinalen og det andre folk der, bare glem det. Hvis det bilder av folk der, glem det. Hvis det bilder av en katt, så føler jeg fremdeles at hun stirrer på kuken min, og hun sånn... Hun gjør narr av den. Det den... Og når du er en fyren som ikke greier å pisse foran folk på uteplass, så er det fort en fyren som henger på dass. Og venter på at det skal bli tomt. Og når du står sånn her i pissrennet, ja? Så står du og pisser, ja. Så digg ut. Så jævlig godt ut. Når du er han fyren, så er du ikke på toppen av sosiale rangstigen. Og da er det veldig fort at toalettet blir tomt for folk, fordi at det er ikke hyggelig å henge med en skjegget overvektig fyr som står og stirrer på kuken din. Så når rommet er tomt, så vet jeg at jeg har cirka 2-3 minutter på meg før Securitas er der. Og det her skjedde når jeg var i Bodø på en uteplass etter dama di. Og, ja, og jeg står inne på det helvetes toalettet der, som er et, det er et helvete. Det er et rent helvete. Og jeg står der og er pissa, endelig fordi folk har forlatt. Og jeg er endelig ute og pissa. Så hører jeg knirka i døra, umiddelbart når jeg begynte å pisse. Og de guttene som har vært gjennom det her, dere vet at det er det mest smertefulle som kan skje dere, det er å stoppe å pisse med strøms. For det kjennes ut som du fortsetter å pisse. Bare inn i kroppen din. Du fyller lysken med urin. Og jeg er ikke lege, jeg har ikke utdanning, men jeg kan tenke meg til at det er ikke bra å fylle kroppen med pisse. Så kommer det en kis inn, og han stiller seg på siden med, ut med kuken, og så står han også bare der. Og så snur han seg og bare, du, er du en sånn type fyr som ikke klarer å pisse mens det er folk i rommet? Og jeg bare, ja! Ja, jeg har ikke sjans å pisse mens det er folk i rommet. Åh, ikke jeg. Og det er sånn høytrykkskuk. Det er 400 bar i den der. Maktdemonstrasjonen av en pikk. Rust løsnet fra pessoaret. Og da skvulpet på meg, så jeg hadde pess på skoene og buksa. Jeg hadde en annen mann sitt pess på min penis. Og han fyren står her på scenen. Men jeg våkna, så... Jeg gikk på dass, og jeg så meg selv i speilet, og jeg så at jeg har samme fjeset som jeg la med meg, og tenkte drittliv. Og så tenkte jeg at jeg må advare folk mot dette livet på et vis. Og så var jeg minner dere om at jeg er tungt medisinert, så logikken er ikke bestandig der. For der og da så hadde jeg bare to alternativ. Alternativ A, sette opp soloshow. Alternativ B, drekk meg kjempefull, runk i hånda mi, og spreng ned i nærmeste park, og smekk en 12 år gammel gutt over trynet med samme hånda, og så sier til han, livet er ikke rettferdig, lille venn! Det er aldri for sent å kaste inn håndklæ. Det er bestandig for sent å dø med verdighet. Så det ble jo alternativ A, da, etter å ha feilet med B. Og her står vi. Helvete. Og jeg er jo en bygdetamp. Jeg er en skikkelig bygdetamp. Jeg kommer fra en liten bygd som heter Halsa i Meløy. Ja, helt forferdelig plass. Når jeg kom til Oslo i dag, så var alt for stort. Alt var for stort. Jeg kom til Oslo S, og jeg var nøkka i jakken til folk og spurte om hjelp. Som en drittunge. Første gang jeg så han Jonis, var jeg sånn... Og jeg sa sånne ting til han som, hei Jonis, jeg kjente ikke igjen uten det er flua som kravlet over fjeset ditt. I de triste reklamene. Så bygdetamp er...
Jeg har sett av Jonis naken, og jeg kan si til dere at ja, det stemmer. Det stemmer da, de sier. Han har en enorm kuk. Han er en kamerafot med øya på. Og Jonis veier 45 kilo, og 40 av de er kuk. Så bygdetamp er jeg. Jeg kommer fra Halsa helt par timer sør med bil fra Bodø, og det er liksom, det er en plass du ikke fær. Du fær ikke dit uansett, faen. Det er ingen legitim grunn til å fær til Halsa. Hvis du får beskjed om at hei, mor di død, og du må hente kista på Halsa i Meløy, så sier du jeg vet hvordan hun så ut. Grev hun ned der du fann hun. Merk deg med en X og si et vers. Ikke faen. Det er helt forferdelig bygd. Altså, det er sånn her, det er så harrig. Det er så harrig bygd som du får da. Det er nå, i hvert fall i jultiden, så er slange neonlys over alt rundt vindvann. Alle hus ser ut som et horehus. Og alle hus er på en måte da. Og guttene kjører rundt i senka 42-a fordi at de tror det er dritkult. Og de bare... opp på siden av jenten i bygda, og ned med ruta. Vi har ikke råd til elvinduet, så det... Chips og bernet i handskerommet. Dressingpong-greie hengende i speilet. Opp på siden av jenten og bare, hei, baby! Skal du ha dressing, eller? Og jenten er sånn her, fuck yeah, dressing! Dressing i hele fjeset med et pris! Du, hva du heter? Karoline. Du ser flott ut i kveld, Karoline. Karoline ser fin ut. Hun har staset seg litt opp for hun skal ut. Jentene fra Halsa, når de skal ut i helgen, de staset seg opp på sin egen måte. Karoline har på seg noen tights og en fin topp. Er det ta faen? Jeg er ikke designer. Men jentene i Meløy, de har på seg servicebukser med sånne knepute på når de får ut i helgen. For det er arbeidsstillingen deres, sant? Baby, hvorfor har du knepute på det? HMS, motherfucker! Så det er liksom ingen plass å skremme lenger. Etter å ha vokst opp der. Og jeg har gjort show på rare plasser. Jeg har gjort show på plasser som ikke visst eksistert. Og jeg har gjort show på plasser jeg aldri skal tilbake i mitt liv. Jeg har gjort show i Sandnessjøen. Ja, det er... Lunken, bakerst. Jeg kom dit, det var så jævlig arrangert. Vi hadde kjørt 6 timer, eller hva det tar, med bil fra Trondheim til Sandnessjøen for å opptre. Og når vi kom inn der, det var som å opptre på et feltsykehus for tilbakestående som mennesker. Folk lå strødd i salen og bare... spy og pess overalt. Folk søvd. Det satt 2 stykker og lena høyet på scenekanten og søvd når jeg gikk på scenen. Og de søvd når jeg for. Og det satt 6 stykk. Det var 6 stykk som var våken, og de satt bakerst i salen og sønkt Åge Aleksanders med «Leva livet». Og når du har kjørt 6 timer i bil for å opptre en plass, og du har gledet deg, og du kommer inn og møter der publikum, og det setter noen og sønger «Leva livet», da har du ikke lyst til å leve livet! Da har du lyst til å henge deg i en gardin ut hotellvinduet, og henge der og denger som skrekk og advarsel til en annen artist som vurderer ferdig. Jeg har gjort show i Brønnøysund, og det var kos. Det var et veldig bra show. Det var et fint show. Men det som er når jeg gjør et bra show, så blir jeg veldig giret, så etterpå så er jeg verdensmester, så da henger jeg gjerne igjen på venueen og drikker øl og helser på folk. Og det er ikke bestandig en kjempegod idé, fordi at da må du jo henge med folk. Og når du er i Brønnøysund, så er ikke det nødvendigvis en kjempegod idé.
Och jag stod i barn och tog mig öl och jag tänkte, ja, okay, du blir en 10 minuter bara, 10 minuter. Drick upp öl och blir en 10 minuter. Och jag klarade att övertala mig själv att ja, jag blir en. Och så kom det en fyr med dubbelt namn och ska hals på mig. Och Tore Jonny, låt oss kalla han då. För det är det han heter. Och han kommer upp och han är en sån här fyr som tar dig i handen och så släpper han. Han släppte dig inte. Det är hans hand. Hej, Tore Jonny. Jävligt bra show. Och jag står där och bara, åh, gud. Och så och han är, det är nog fel man Tore Jonny. Tore Jonny, jävligt bra show. Men du, jag saknar lite mer vitsa om sanjägare. För det är dem som på muslimer där då. Och konjunktur då så sker mig sociala angsten min då när han säger sådana ting. Jo, jag bara, taxi! Jag må hem! Jag må ut härifrån nu! Och det var väldigt, väldigt dramatisk reaktion ifrån mig. För jag bodde i motellet som är i samma bygge. Så när jag kom ut och ropade på taxi och taxin, han står ju bara en plats i Brønnøysund, rätt på sidan. Så han rullade fram 5 meter och var irriterad för det. Och bara, hur ska du henne? Jag bara, jag ska på motellet. Det är 30 meter att gå. Gå själv, tjuke dritt. Och så bara... Så jag förlåt. Mot motellet. Och då möter arrangören, han som har bokat mig dit. Och han är en hygglig fyr, väldigt bra fyr. Och han var sån, hej Kevin, går du hem? Jag bara, ja, jag mötte han Tore Jonny. Och han bara, ugh. Han Tore Jonny, han firar jul alene. Tore Jonny har Norges flagge som banner på Facebook. Och en schäferhund som profilbild. Sant, du skjønner hvilken type fyr det er. Och mens jag han står och pratar om showet, så får jag möta individ nummer 2 ifrån Brønnøysund. Och det är för det dörra som är nå någon meter längre bort. Den bara smäller upp och så kommer det ut en nydlig svär 1,95 hög syltung gaselle, sån modell blond fantastisk underernärt usund dame. Och jag tippar vart heavy ut och är ju fan mig i gränsland. Asperger är så flink på kroppsspråk och sånt. Men jag tippar vart heavy ut för att dörren var sån puff. Och så kommer hon ut sån här. Så jag tippar det var då. Kanske det var hennes måte att säga tack för ikväll jag inte snackas imorgon. Men hon stod i hvert fall sån och ropa och peka finger in och men så stod och gjorde det, så var det som om hon gick ifrån att vara gaselle till ett eller annat rovdyr som luktade med. Som stod längre bort i vägen. För det var sån här... Och så började hon steam bortover mot mig. Sant? Och hon gick väldigt fort så överkroppen hängt igen i... Jag vet inte om du har sett Ed, Ed och Eddie. Och... Och hon hade en sån fart att jag tolkade hon som hon ska inte förtälla mig att det var ett bra show. Hon är aggressiv i gången. Och jag har ju allerede anfall. Jag är ju fan mig, jag är livrädd och jag står och själv och är full. Och hon kom helt upp i trynet på mig och så bara puff. Så slår hon mig i ögonen. Och det är kämpeont och jag är sån här... Och jag är under angrepp och angst och jag bara puff. Så jag fettar hon ner. Och hon knöst ju rätt i asfalten, sant? Och han fyren står och pratar med, han är så lamslådd av situation. Han får inte ut en sättning. Så han är helt knöst, han är helt ödelagt av det som har skett. För att jag har ju slått ner kärringen hans och han... Och han bara... Såg du
Han peker mot de damene og de mannfolkene som står utenfor uteplassen og røyker. Og hun stabler seg opp som et nylig påkjørt elgku, sant? Og hun er sånn her, så snur hun seg mot folk utenfor uteplassen og bare, skal dere la han behandle meg sånn her? Og folkene utenfor der, de reagerer sånn som i en westernfilm, når det plutselig blir en duell midt i gata der. Og de bare, å helvete, stumpa røyken sin, det her er ikke min fight. Og så går de rett inn på uteplassen. Og det eneste som står igjen er en sånn her 70-ish gammel Fernet Alkis, sant? Og han røyker rullings. Og han skal ikke stumpe den for en sånn fillesak som det her. Han skal røyke den til det brenner mellom fingrene sine. Han tar bare djupt drag og flir av det. Likestilling. Så jeg vil tilbake til Brønnøysund, men jeg blir nær på boka di. Jeg har gjort show i Sortland, det var en fyr som spudd. Han satt på første rad der du satt. Spudd på skoen og buksa mi. Før pause. Og jeg bare, dørvakt, det er en fyr som spyr på meg her. Og dørvakta bare, slapp av, han bruker Gjersson. Oi, han bruker Gjersson, da er det vel dumme med da, hæ? For da gjelder ikke alkoholloven for han lenger, gjør han vel. Og samme fyren, han satt, han, de hever han ikke ut. Han satt hele showet. Søvd, var litt med. Og søvd. Og han kom etter showet og skulle gi meg en vits som jeg skulle få lov å bruke. Og det trenger dere ikke å gjøre, for jeg skriver mine egne greier. Det er litt, det er hele meningen med stand-up. Og han kommer og skulle gi meg en vits, og jeg sa, nei, jeg trenger ikke. Jo, du skal få den gratis. Ikke tenk penger. Jeg har masse penger selv. Ikke tenk på det, du skal få. Og så var jeg sånn, ja, ok, få den jeg forpurte vitsen din. Bare for å bli kvitt fyren, sant? Og han ba, ok. Du er ute og går tur i skogen, sant? Og jeg ba, ja, der har du på en måte allerede mest av mitt publikum. Nei, går bra. Du er ute og går tur i skogen, sant? Og så når du er ute og går tur, så finner du hun Sofie Elise død. Og jeg bare, hæ? Det eskalerte så jævlig fort. Og så sier han, du finner Sofie Elise død, hva gjør du? Og jeg bare, før jeg fikk svaret, så sier han, du puler. Og så prøver jeg å være komikeren i denne situasjonen, og bare, nei, jeg ville jo ikke purt henne, jeg ville kanskje, jeg vet faen, resirkulert henne, det er jo sikkert 20 Imstad-flasker bare i fjeset der. Og da ser han bare på meg og sånn her, du er ikke noe artig. Og så går han. Så ble det hengende igjen som rassøler. Skål. Ja. Jeg har gjort veldig mye rare show. Jeg har gjort stand-up i 5 år. Og, men det var jo sånn, det var jo den Snapchat-driten som gjorde at det tok av. Og det er jo himmel og helvete samtidig. Det er jo, for meg så er det jo en bittersøt greie. Jeg har gjort stand-up i 5 år, og folk bare, nei, du har vært bare i 3 år. Jeg begynte å følge for 3 år siden. Ja, så, men jeg jobbet kuken av med 2 år for da, din pikk. Og så ble jeg kjent fordi at jeg satt og ropet hjernedødt i bilen min. Jeg vet ikke hvor mange som er her for å få med seg da i kveld. Det blir ikke å skje. Jeg har ikke bil. Kredinor tok det. Det er ikke kødd. Det var derfor jeg sluttet med å legge ut bilsnaps, fordi at Kredinor var hentet av Outlander. Fordi jeg gikk jo på den smellen jeg måtte gå på, sant? For det var, jeg var ikke forberedt på at ting skulle begynne å gå greit. Og jeg kan ikke engang si at det har gått bra. Det har gått greit. Men for meg er jo da 10.000% økning. Så for meg var jo da kjempeuvant. Og jeg gikk på en smell, og jeg ble fettegæren. Jeg ble koko. På denne tida i fjor, så var jeg nettopp begynt å bli fresk. I januar i fjor så hadde jeg et sånt
hadde en så massiv knekk at dere aner ikke. Jeg var så gæren. Psykoser, depresjoner, angst, dop, alt det her driten kom samtidig. Og jeg har ikke prøvd hasj. Jeg var han fyren. Ja. Og så bare fikk jeg masse penger, og så satte jeg av penger til skatt. Og så fant jeg ut at de skattepengene, det var jo egentlig minne. Så jeg brukte dem på stoff, jeg har ingen peiling på stoff. Så jeg var sånn der, til han som selgte meg stoff, så var jeg sånn, hva jeg får for det her? Og han bare, du får prinsessa eller kongeriket. Jeg bare, jeg overrask meg. Jeg var en happy camper, jeg var shoppa. Men det som er at når du kjøper stoff, så er ikke kundeservicen like hard. Altså, du har ikke en 24-timers telefon du kan ringe. I hvert fall ikke i mitt tilfelle. Du har ikke en, det er ikke noe pakningsvedlegg. Du får noe greier, og så er du on your own. I det sekundet du har gitt han pengene, så vil ikke han ha noe med det å gjøre. Det er som å være på Elkjøp. Og jeg kledde ikke stoff. Jeg gjorde ikke det. Det var ikke for meg. Men jeg gjorde det fordi at jeg var deprimert. Kjæringen flyttet ut med god grunn. Da var jeg så heivet ut. Og jeg var helt ute på det verste der. Søppelsekker for vindvann. Jeg forlot ikke leiligheter på 4-5 uker. Det var veldig få som lurer på hvor jeg var. Det var kun de folkene på Snap som var sånn, hei du, er det ikke helg i dag? Skal ikke du legge ut en Snap at det er helg? Jo, jeg skulle gjerne ha gjort det, men dere trengte en fyr som satt og ropet at nå er det faen med helg. Dere trengte ikke en fyr som satt krigsmålet i sin egen avføring. Og det endte, altså jeg hadde samtale med katta mi, og huseieren oppe, jeg begynte å krangle med katta mi, for jeg trodde at katta mi hadde snitchet. Og jeg får melding fra huseieren min, du, nå må du jage besøket hjem, fordi at nå begynner dere å bli høylytt der nede. Jeg nekta han å slåssing i huset, jeg bare svarer han. Jeg slapp av, det er bare katten. Da er skriftlig advarsel fra huseieren dagen etter. Og så flyttet jeg ut, eller jeg ble hevet ut, fordi at jeg betalte ikke husleia. Og den skjønner jeg. Så jeg flyttet inn hos en kompis, og han var like idiot som meg med amfetamin. Jeg brukte amfetamin kjempelenge. Jeg er en av de eneste som har brukt amfetamin og ikke gått ned i vekt. Ja. Og de jeg brukte amfetamin i lag med, de var sånn, Kevin, du blir ikke mindre, du. Men min David Hasselhoff-periode var kjempekort. Den var veldig kort. Det var ingen problem for meg å slutte. Det var bare kjipt. For jeg synes jo det var artig. Men etterpå synes jeg det ikke var artig, når det var nedturen, sant? Men det er jo ting for å fikse det også. Men jeg ble innlagt. Og det var etter et narspill med en kompis. Jeg har litt skjegg i mikrofonen. Jeg hadde et narspill med en kompis, og vi satt der og var... Vi var såpass fjern i hauet vårt at vi tenkte, det eneste måten vi kan nå nirvana nå, det er hvis vi får tak i to prostituerte. Ja. Og den logikken skjønner jeg ikke i dag, fordi at vi hadde faktisk greid å få med oss to norske jenter hjem ifra når vi var på byen, og de satt i sofaen, og de følte seg ikke akkurat dritsexy når jeg og Daniel begynte å prate om prostituerte. Og Daniel gikk inn på et nettsted, Eskalat, som jeg ikke vet hva heter, og fikk tak i to jenter fra Ukraina som kom på døra. Hæ? Hjemme? Takeaway? Og når de kom på døra, så for de to norske jentene selvfølgelig. Og jeg husker jeg tenkte, når jeg så i ryggen deres på tur ut av rommet, så tenkte jeg, hvem faen var det der? Så kommer de inn, og de ser jo meg. Og på den tiden så var jeg jo faktisk enda større enn jeg nå. Og når de møter en syltynn fyr med knappnålsøya, han Daniel, som fråder rundt kjeften, og så møter de meg, en 125 kilos langskjegget, ekkel fyr.
som puster kjempetungt. Så sier de, money up front, please. Og jeg bare, oi, penger, ja. Og så er jeg sånn her, Daniel, jeg har ikke cash, har du cash? Og Daniel bare, nei, nei, jeg tar det her, ikke stress. Og så sier han, tell og ene hora, what's your number? I whips you the money. Og du kan tenke deg til når han her med knappnålsøya prøver å fortelle i ukrainsk hora hva whips er. What? You don't have whips? Just download it. It's an app, you know. I whips you the money. You have it like Monday or maybe today if you have DNB. Og da har jo Anjer Bertha bare lommerengt firmaet sitt. Så på veldig kort tid sto det to mannlige representanter på døra. Han ene er 1,95. Må hete Igor. Kan ikke. Han har ikke lov å hete noe annet. Igor Mostovoy heter han i mine øyne. Og han Igor Mostovoy tar med seg han Daniel ned til nærmeste minibank og tar ut alle pengene han har på kortet. Kjører han oppover igjen, slipper han av, og så knuser han nesen på han bare. Puff. Og Daniel bare. Og står der bare. Why did you break my nose? Og han Igor er veldig, egentlig veldig empatisk. Og sånn her. I'm sorry, but... You make me come down here, I break nose, it's payments. Og jeg vet ikke hvorfor jeg forteller dere denne historien her. Det er fordi at han pappa sa jeg måtte prøve å gjøre showet litt pedagogisk, så det jeg prøver å si er at hore tar ikke vips. Hvor er han Peter, eller hva han heter, Peter? Du er han Peter, ja, ikke sant, han er Peter. Så Peter kommer hjem fra show, og så står far din der, og så bare, hei, Peter, hvordan var showen? Var det bra? Lærte du noe i kvelden? Han bare, ja, pappa, det viser at hore tar ikke vips. Og far din bare, nei, det var noe tull, mor de har noe vips. Og... Men jeg flyttet fra Trondheim, ikke sant? Jeg kom ut av dritten, og, ikke sant? Og når jeg kom nordover, så fikk jeg en mye større indre ro. Jeg fikk begynt å jobbe mer, og jeg fikk kvittet med meg mye personlig gjeld. Og med personlig gjeld, når du kvittet det med den, så kvittet du det med psykiske ballast. Og jeg har ikke savnet engang det, den tiden med stoff. Men jeg var sånn, jeg sluttet ikke å drekke. Legen min var sånn her, ja, ok, nå er det flink du har vært, nå slutter vi med alkohol også, hæ? Prøve å motivere meg, jeg bare, nå, en ting om gangen. Hva? Skal vi ikke ta, hvis du prøver for hardt, så overtrener du, sant? For jeg kan ikke være en ædru fyren på fest. Er det noen her som er ædru på fest? Er det noen? Ingen liker de egentlig, de som er ædru på fest. Og ingen stoler på de, fordi at ædru folk på fest er faktisk de verste menneskene i hele verden. Fordi at ædru folk på fest, det er drosjesjåfører uten taushetsplikt. Og hvorfor er du ædru på fest? Hva du har der å gjøre? Og jeg trenger ikke alkohol for å kose meg. Nei, men vi trenger alkohol for å tåle trynet ditt. Hvem som er ædru på fest? Det er som å handle en billett til det mest eksklusive horehuset i verden, bare for å bli runket av vaktmester. For tre... For tre år siden så, så opplevde jeg det. Jeg ble runka en vaktmester. Og det er ikke så verst, for han har faen meg ventet på sin sjanse. Nei. Jeg har ikke råd til horehus. Men
For 3 år siden så satt jeg på jobb, og på den tiden så var jeg selger, ikke sant? Jeg var det verste mennesket i hele verden. Jeg var telefonseller. Og det var en jobb jeg tok meg for å prøve å få det til å funke med stand-upen, sant? Og jeg husker en dag jeg satt på jobb, og så ringte telefonen. Og det var mamma som ringte. Og så sier jo mamma bare, du Kevin, du må sette ned. Jeg bare, mamma, jeg selger, det er det eneste jeg gjør. Ja, ok. Og så sier hun, jeg ringer fordi at jeg var hos legen, og det viser at jeg har fått kreft. Og da var jeg sånn, hæ? Hun ba, ja, jeg har fått kreft i spiserøret. Og jeg var sånn, faen. Dette blir sjefen min aldri å tro på, for jeg har brukt den unnskyldningen før. Så jeg bare stakk, jeg hev meg i bilen, så kjørte jeg nordover, og før jeg var kommet nordover, så var mamma allerede sendt i behandling i Tromsø for kreft i spiserøret. Og behandlingen da er jo stråling, cellegift, og alle, folk har jo sett film, ikke sant? Stråling og cellegift, og mest av de håret. Tante har sett den, de filmene. Så tante var sånn, når mamma var på sykehus og fikk behandling, så var tante sånn her, jeg skal overraske Lisa til hun kommer hjem. Så tante, hun barberte av seg håret i solidaritet. Så kommer mamma hjem og bare, jeg blir ikke mest håret. Og men det som skjer når du får den aggressive strålingen av spiserøret, det er at spiserøret blir det blir et brannsår på innsida, sant? Du får ikke til å spise, du får ikke til å drekke, du får ikke til å prate, du får ikke til å svøle, ingenting. Og så når jeg kom på hytta og hun kom hjem etter hvert, så var det sånn at vi kommuniserte med hun via en skriveblokk som hun hadde. Det var måten vi pratet med henne. Og legen sa til oss at det kan hende hun blir mest stemmen for alltid. Det vet vi ikke. Og at hun måtte prate i en sånn stemmeboks, en sånn voicebox, har dere sett det? Og det er jo helt for jævlig å høre at du kanskje ikke skal høre stemmen til mor din igjen, men jeg lyg hvis det sier at ikke en liten del av meg håper på at det har vært sånn. For det er jævlig artig å leke med de boksene der, ikke sant? Og jeg var selger, så jeg prøvde å selge inn en sånn til mamma. Men mamma, slapp av, det blir jo ikke så krise. Det blir jo Eiffel 65-hjul hjemme hos oss da, hæ? Og hun bare sånn, med lille blokka, sier bare. Haha, få deg en ordentlig jobb, din fag. Og det var sånn det var alt og frem. Det var mye sånn, det var mye roasting hjemme på hytta på den tiden. Det var kjempeartig. Og det var den mørke humoren som fikk oss gjennom det, vil jeg påstå. Jeg vet ikke om hun er enig, men jeg og pappa, vi var sånn her, når vi kjeda oss, så lurer vi likør i sonden hennes, for hun fikk jo mat gjennom en pose og en sånn pumpe. Så vi lurer likør i den, og så pumpes det sakte inn. Og vi undervurderte effekten av alkohol i en sonde. Men det var artig å følge meg hvordan hun gradvis ble om til en FRP-er. Men hun kom seg gjennom det. Hun ble freskmeldt, ikke sant? Hun kom seg gjennom det og ble freskmeldt. Fikk tilbake stemmen. Litt mer, litt forandret stemme, litt sånn Dolly Parton, whisky-aktig. Men hun fikk stemmen tilbake, og det var så godt å komme hjem og høre stemmen hennes igjen. Mamma pratet, og Gud, hvor hun pratet. Pratet jo faen meg hele tiden. Og jeg var sånn, mamma, det er så godt å høre stemmen din. Det har vært alt for stille her på hytta de siste. Og så hører han pappa bak avisa, som er sånn her, ha, snakk for deg selv. Ja, de beste månedene i mitt liv. Og nå etter jeg flyttet hjem, så har jeg vært en del hjemme hos mamma og pappa. Prøv å ta igjen litt tapt tid. For jeg har ikke vært så flink å besøke. Det er jo ingen som
Det er jo ingen som er for flink å besøke foreldrene sine. Men mindre du bor hos dem, da må du slutte med det. Hvis du er gammel nok til å kjøpe billetter og shower, og du bor hos foreldrene dine, slutt. Jeg kan love dere, de er fette lei av det. Men jeg flyttet hjem til Halsa, og så fikk jeg en kveld, nå for 4 måneder siden, fikk jeg en telefon fra pappa, og jeg hørte med en gang på stemmen til han pappa at det var noe alvorlig. Og så sier han bare, Kevin, det er jo mamma, kreften er tilbake. Og jeg hørte også at det var så alvorlig, liksom. Jeg hørte hvor alvorlig det var på stemmen hans, fordi han skalv. Og han pappa er en eks-militær. Han har liksom, han har drept mennesker. Han er der. Iskall. Veldig kald. Kan virke veldig følelsesløs. Men der og da, så merket jeg på han. Og da var det sånn her, når jeg innså at noe er alvorlig der, og mamma er alvorlig syk, så reagerte jeg med ren egoisme. Jeg var så egoistisk, for jeg tenkte sånn her, nei, hun mamma kan ikke dø nå, fordi at hun mamma er ikke stolt nok av meg til at hun får lov å dø. Fordi at jeg er en søskenflokk på 6, og har søsken på begge siden, og de er alle vellykka. Dette er vellykka kuka, sant? Dette er folk som jobber kuken og fetter av seg hver dag. De har unger, de har hund, de har hus og bil, og alt er jo, alt med livet deres er jo et svært fuck you til mitt liv, sant? Som om det handler om mitt liv. Men jeg var sånn, faen også, hun er ikke stolt nok av meg. For de har alt det her, de har jobbet og alt, og jeg reiser rundt og drekker øl. Og jeg tegner kuktegninger. Ja, det er sant. Jeg tegner kuktegninger. Jeg er jævlig flink til å tegne kuktegninger. Det er det jeg gjør på dagene. Jeg legger det ut på Facebook. En gang i uka kaller jeg det pick of the week. Mens broren min er maskinsjef på en båt. Og han er yngre enn meg. Og jeg tegner kuka. Så jeg bestemte meg for at jeg skulle være der så mye som jeg kunne gjennom det her. Det som vi hadde framfor oss. Og det var jo, det var jo rett til Tromsø, for det var, hun hadde en spulst. Det var samme typen kreft. Den hadde jo spredt seg via lymfene og havnet. Hun hadde fått en spulst på lillehjern. Og den var sånn at hun hadde dårlig balanse og kvalm, og fikk ikke til å søve, og fikk ikke til å gå og spydde hele tiden. Så vi for til Tromsø for behandling eller operasjon. Og når vi kom dit, og legene var sånn der, rundt senga og bare, du, ja, nei, det er jo veldig alvorlig den spulsen du har på hjernen, men så har du jo den på lungene også, og den har ikke vi hørt om. Ikke mamma heller, hun hadde ikke hørt om den. Hun bare, hæ? Ja, du har jo en svær spuls på henne i lunga. Hun bare, kan jeg prøve dere å drepe meg, eller? Mamma var begynt å bli arg. De skylder på spulsen på hjernen, men jeg tror hun var bare lei. Hun var sånn her, hun sa til sykepleieren, er du sykepleier? Hvorfor er du ikke lege? Nei, det er noe litt annen utdanning. Ja, hvorfor gikk du ikke den? Hun var litt sånn, vess. Jeg synes det var kjempeartig. Det var hennes tur, liksom, til å være, ja, hun fikk lov å være litt kønti. Og de bestemte seg for at de skulle operere den hun har hjernen. Og når jeg og pappa satt på venterommet der, på sykehuset. Og venterommet er laget for at folk skal ikke trives for godt der. Fordi at hvis ikke så hadde sykehusene vært fullt av pårørende. Sant? Så det er dårlige stoler, det er dårlig kaffe. Det er masse kaffe, men det er dårlig kaffe, og det er ikke så sterk. Altså, jeg pisset. Når jeg pisset på sykehuset, så måtte jeg bruke dasskosten. Og jeg skalv som Michael J. Fox på en strippeklubb. Og men jeg satt der i lamma pappa, og jeg og pappa, jeg følte vi kom nærmere hverandre, men det var ikke bare i kjærligheten fra mamma, det var også i hatet fra han Alex Rosén, som var på den Vita Pro-reklamen på TV. Og den reklamen gikk faen meg på repeat. Vita Pro for deg! Og jeg vet jo
at det er ikke Vitapro som har gjort at Alex Rosén har energi, det er kokain. Så det er en misvisende reklame, og jeg finner meg ikke i det. Faen, jeg hater han fyren. Helvete. Det er så jævlig intenst. Og han pappa var sånn her. Jeg hater han. Jeg bare, pappa, du føler ingenting. Slav, det er bare tull. Jeg hater han. Ok, ja, da gjør du vel det da. Og for å ødelegge den awkward silencen jeg og pappa hadde hatt i 6 timer, så kom legen inn og så sier han, vi er ferdige med operasjonen, den var vellykka. Så da kan jeg være med inn til oppvåkningen. Og det å være på oppvåkning, det er jo kjempeartig. Fordi at det er jo folk som kommer ut av tunge narkoser, sant? Og det, da, det er humor. Det er ren komedie. Og jeg sitter på siden av sykehussenga, og mamma ligger og søver, ish. På tur ut av narkose. Og hun bare plutselig ser opp med øynene og bare, hæ? Amfetamin? Og jeg bare, hæ? Ja, amfetamin. Jeg bare, ja takk. Nei, det, mamma, det er ingen som har sagt noe om amfetamin. Ja, hva forvekker du med da? Og så bare. Så var hun ute igjen. Og jeg og pappa hadde pratet om de reklamene på TV, så mamma var sånn, mumlet bare, jeg hater Alex Rosén. Jeg var sånn, yes, det er mammaen min. Og på den tiden, så jeg la jo masse ut på Snap om at mamma var syk. Jeg holdt folk oppdatert, og det var for å vise dem den siden med at det faktisk er et menneske også. Og da fikk jeg jo masse støtte, og det er jeg veldig glad for. Og det takket jeg alle for. Men så fikk jeg også et par som skulle introdusere meg for eksempel til alternativ medisin. Og det trenger du ikke når... Det trenger du ikke gjøre. Hvis du tror på alternativ medisin, hold det for deg selv. Hvis du tror på alternativ medisin, supert for det. Det er dritig. Han fyren der, han skrev til meg, kraft, ingen problem. Han åpnet setningen sånn. Han bare, du trenger meg granolaolje og rene grønnsaker. Jeg bare, kjæringa får ikke i seg mat. Det er hele poenget her, din pikk. Jeg håper du får kreft, jeg håper ungene dine får kreft. Og så kan dere sette og drekke rapsolje i lag. Og si, nei takk til medisin. Jeg har rapsolje. Eldorado fikk meg hit, de skal faen meg få meg ut av dem. Pikk trynet. Etter operasjonen i hjernen så ble vi fløgget ned til Bodø. Fordi at de var sånn, vi kan fortsette eventuell behandling av lungene der. Men når vi kom til Bodø, så ble mamma jævlig fort dårlig igjen. Hun ble kjempedårlig. Og da, etter da så var det ingen prating eller noe. Hun søvde stort sett hele dagen. Og det eneste kommunikasjonen vi hadde med henne, det var sånn, ja og nei. Og så hadde hun en sånn veldig sånn gangsterlegnende sånn der trekk på skuldrene, som var sånn der, i. Hun laget en sånn lyd, og i. Jeg lurer på om det var væsing, fordi at ene lunga har vært klemt når hun gjorde det. Jeg vet ikke. I. Men det var en sånn ene næfing, ja. Og jeg husker jeg hadde en natt der jeg satt og så film på siden av senga hennes. Jeg satt med Mac'en i fanget og holdt henne i handen mens hun lå og søvd. En ekte søv, det er det faktisk til å søv. Så jeg satt og så film. Og i den filmen, så er det en sånn typisk scene der en fyr står og bannes på en annen fyr over gata. Sånn her en sånn action-thriller. Og en fyr står og bannes på en annen fyr, og så er han på tur over gata for å ta ham. Og plutselig da, så er det en bil, ikke sant, som bare... Så knuser han fyren ut av kameravinkelen. Det er bare skoene igjen, liksom. Den kommer ut av ingen plass. Og mos han fyren, og jeg er sånn her, å helvete. Og så hører jeg bare i senga på siden med, huh! Så snur jeg meg, og det ligger jo mamma og ser film i lag med meg. Og så ser hun på meg, og så bare, hi. Som om det var hun som bestilt drapet. Han visste for mye. Og så kommer morgenen, og pappa kommer og tar over vakta for meg, og jeg er på tur inn på pårørende rommet på sykehuset for å legge meg.
Og da sier jo sykepleieren til meg at nei, du skal hjem. Du har vært her alt for lenge. Du har ikke dusjet på siden vi skrev på steintavle. Og du må... Du fær hjem, og så barberer du det, bytter, dusjer og søv litt. Stell det litt for mordig. Jeg bare, ja, greit. Og så fær jeg hjem og gjør alt det her. Kommer tilbake. Og så er jo sykepleieren, og da ligger jo mamma sånn halvåken, og hun bare, se Lisa, Kevin er tilbake. Han har stelt seg, var han ikke fin? Og mamma var bare, nye. Og dagen etter var hun død. Morgen etter. Så død da. Mens vi alle sto rundt senga og spør, borte. Og da var det sånn her veldig rar stillhet, fordi at hun hadde hatt pustestoppet, som du gjerne får i den type, altså når de dør av den type spulst, fordi at det er noe med at den blokker hjernen. Og hun hadde veldig voldelige pustestoppet, for dere som sier at døden er en nylig ting, dere har ikke sett denne type død. Det er ikke noe dere vil se. Men det var sånn her at søstren min var, hun var jævla hun var så giret på å være den som lukte øynene igjen. Som er litt sånn litt dumt å være litt ivrig. For du kan jo sende feil signaler. Og når mamma hadde en pustestopp på liksom 2 minutter, så var det sånn. Ja. Så lukket hun øynene, og så bare... Og etter tredje gang så var jeg sånn her, kan du gi faen i det der? Damen må jo tro vi ønsker å dø. Og da kom vi jo til det punktet der hun endelig søvnet inn, ikke sant? Og da var en pappa sånn her, nå kan du, og Vibeke bare... Og da begynte jo denne praten, ikke sant? Hva skjer nå? Hva gjør vi? De hadde stelt om mamma, og så kjempefin ut. Og vi satt rundt der og skrek litt og pratet med hverandre. Hva skal vi gjøre nå? Og så sier han, pappa, jeg pratet med mamma før at hun død, og hun sa at hun ville at vi skulle bruke begravelsesbyrået minst mulig, fordi at de tynet pårørende for penger. Fordi at mamma hadde dårlige erfaringer med de fra når mor er hennes død. Så hun ville at vi skulle bruke begravelsesbyrået minst mulig. Og du kan jo frakte kister selv, tydeligvis. Du kan frakte lik selv. Og det ville han pappa gjøre. Og jeg var sånn, hvordan i faen frakta vi et lik? SO-tilhenger? Takboks? Nei takk! Gigantisk barnesete? Slutt! Og pappa var sånn, nei, hun sa vi må gjøre mest mulig selv. Og jeg var sånn, nei, faen, jeg håper ikke hun ville kremeres. For han pappa, han er en gjør-det-selv-type. Han leter etter unnskyldningen til fyr i bålpanna. Men vi endte opp med at... Vi fikk dekt masse via NAV. Og det er sant, vi fikk det. Så de ordnet meg frakt hjem. Og så begynner jo det her planlegging av begravelse. Det er jo et helvete. Og mamma, hun valgte jo å dø. Eller, hun valgte jo ikke å dø. Men hun død i fellesferien. Og det som skjer da er at du får utdelt en vikarprest. Og vi fikk en vikarprest, en tysk-norsk kvinne... med kjempe, pittesmå sosiale antenner. Så hun flirer på helt feil tidspunkt. Så når vi var på det her kirkemøtet, så var det sånn der, ja, dette var veldig trist, ja. Kreft er ikke bra. Jeg var sånn, jeg vet ikke. Når du sier det på den måten, så er jeg jo litt i tvil om hvor bra eller ikke kreft er. Så
Så vi ble enige om at nei, hun presten må gjøre minst mulig, så vi fulgte og begraves med sekkepipe og barnebarn som sømte, og det var laget for skriking. Og etter begravelsen så kommer vi hjem, og det er jo da sørgingen begynner, sier de. Og det er faen meg helt sant, ikke sant? Vi kom hjem og begynte å på en måte rødde ut tingene hennes mamma er fra hytta. Og ikke sånn aggressiv rødd, og ikke fjerne alle bevis, men bare noen ting. Ikke la strekkingen hennes ligge fremme, liksom. Det er sånn som minnet folk på ting. Og da var jeg oppe på kunstloftet, så jeg kallet det, hun hadde masse maleri og malet. Og det var kjempefine maleri, men det som var artig med mamma, det er at hun var sånn som jeg, hun var fargeblind. Og en maler som er fargeblind, altså sånn, en kunstner som er fargeblind, er jo kjempeartig. For han pappa er jo en hestkuk. Så hun er sånn der, er her grønt? Og han ba, ja, ja. Det er så grønt det der. Det er sykt grønt, så det er den blå gresset. Og kjempeartige maleri, men folk digger de, fine maleri. Så jeg var der og rødde og koset meg, jeg synes det var kjempeartig, ja. Søstrene mine tok sovrommet, for jeg passet ingen av kleiene hennes på. Og når de rødda der, så kom de ut til meg, og så var det sånn her, Kevin, du gjetter aldri hva vi fann i nattbordskuffa til mamma. Og jeg bare, nei, og det trenger strengt at jeg vet. Og jeg sverget til fuckings Gud, hun hadde printet ut alle kuktegningene jeg hadde lagt ut på Facebook. Så på etter han hadde fucked up nivå, så var mamma stolt av meg. Skål for mamma. Men det er sånn her. Nå når hun er borte, så må jeg hjemme før jul, sant? Jeg kan ikke fare hjem til jul nå. Jeg kan ikke reise til Amsterdam som planlagt. For sist jul var dritkjip for meg å være hjemme, fordi at jeg er ikke så flink med unga, sant? Broren min hadde nettopp fått en ny unge. Og jeg taklet ikke barn. Men vi setter rundt stuebordet, og så deler de rundt ned ungen. For den er jo helt ny. Så alle må holde den, sant? De senger rundt som en vannpipa, og så er det min tur, og jeg bare, ja, så der. Ja, bra baby. Og så er det sånn. Unger lukter dritgodt. Jo, det gjør de. Hvis de er ren. Jeg vet ikke hvor du kommer fra, men Der vi vasket ungene, så lukta de kjempedigg. Og jeg lukta for mye på ungene, så jeg blir en onkel sniff. Og det er ikke noe bra. Ingen bra kallnavn har onkel før, sant? Og jeg får ikke lov å ta bilder av onkelungene, fordi at nei, jeg får ikke lov. De skal ikke dokumenteres. Broren min og kjæringen hans, de er veldig streng på det. Ungene skal, vi skal ikke ta bilder av dem. For vi har ikke spurt dem om lov. Og jeg er sånn der, når du gir meg beskjed om at jeg ikke kan gjøre noe, så er jeg veldig sånn. Ikke gi meg beskjed om at jeg kan ta bilder av onkelungene. Det er mine onkelunger, jeg tar bilder av dem hvis jeg vil. Det er sånn der omvendt psykologi, fordi at jeg har jo, hadde jeg hatt lov å ta bilder av onkelungene, så har jeg jo aldri gjort det uansett. Jeg er ikke den type fyr. Hvis jeg hadde begynt å lagt ut bilder av onkelungene mine på Facebook, så har jo folk ringt politiet. Ja, nå har Kevin gått over streken. Nå er det faen meg nok. Men det, jeg takler ikke unger, og det er fordi at i fjor jul, så var vi samlet hele gjengen hjemme på hytta, og det gikk over stokk og stein. Ungene var lagt seg, og vi satt og drakk som en normal familie, og koset oss. Og det var, vi hadde spillet brettspill, og alle hadde drukket for å prøve å glemme det raserianfallet av pappa. Og
Og da gikk såpass langt at vi begynte å bli ganske driting. Så da satt hun mamma ned foten og så var hun sånn, nå går vi alle og legger oss, for vi skal tidlig opp i morgen med ungene. Og vi var sånn, ja, greit, det er greit. Og vi går alle og legger oss på hver vårt rom, og er jo den eneste i søskenflokken som er single. Det er sant. Det er faktisk helt sant. Og jeg går og legger meg alene, og søskene mine med sine respektive kjærester er i rommene rundt meg. Og det som skjer når kjærester er full, det er at de av og til blir kjempeglade i hverandre. Så plutselig ligger jeg og hører på at søskene mine har knullet. Fordi at når jeg og pappa bygde hytta, så sparer vi på en plass, og det var isolasjon. På innre vegger. For det trenger du ikke. Det er jo en del av skjermen med hytta, er det ikke det? Det er at det er lytt. Men fiber skal vi ha. Selig å høre på at søskene mine har knullet. Det er jo helt jævlig. Sant? Det er helt jævlig. Det er ikke noe du vil ligge og høre på. Det er kvalmende, det er ekkelt. Men penis har ikke den type ører. Penis gir faen i om det er søstra mi eller Jenna Jameson som kveles på en kuk, sant? Så plutselig er han fyren som ligger unna ned og hører. Ja, jeg vet, jeg var der. Det er helt jævlig. Og jeg kom heldigvis kjempefort. Og jeg dunket i veggen med, å, heng i, bror, jeg kom to ganger. Jeg gjorde ikke det. Jeg kom, jeg skjentes, jeg tørket meg på skjorta mi, og bare, og så heivet, og så søvnet jeg heldigvis med en gang. Og morgenen etter så setter vi på frokostbordet og skjemmes hele gjengen, og alle skjemmes, til og med bikkja skjemmes. Jeg skjemmes som faen, for jeg er en stønnerunke, skjønt? Så alle vet. De som ikke skjemmes, det er onkelunger som sprenger tulling rundt i hele jævla hytta og leker. Fordi at de kunne ha faen meg søvd gjennom et selvmordsangrep. Lagt i en basar i Aleppo, det er ikke bryddig. De har våknet og bare, så ikke sånn ut, Nella. Så vi sitter der og skjemmes, de og leker. Og da leker de gjemsel, og så er min 6 år gamle niese. Og gjemmer seg på rommet mitt. Og så når jeg sitter med kjeften full av egg og bacon, så går romdøra mi opp og bare, puff. Så kommer hun ut med min t-skjorta på seg. For det er jo i dobbelt XL. Og hun er jo ikke dobbelt XL. Så hun så jo kjemperar ut i den t-skjorta. Og bare, se hvor tøyset det er i onkel sin t-skjorta. Det er kjempestor på meg. Og vi bare så, aha, ja, det er kjempestor. Og hun for og sprang, og vi flirer. Og det letta litt på stemningen helt til hun snudde ryggen til. Og mitt heimelaget lille økologiske sædkart kom til syne. Og søstren min gikk ifra. Fordi at vi har en uskreven regel i familien, det er at onkel sin sæd skal ikke på onkelungen, sant? Det er ikke greit! Bank ungen, deres. Det er lov å, det burde være lov å bare jule de opp, fordi at jeg vet, jeg snakket om min erfaring at jeg var et forferdelig menneske når jeg var på den alderen. Jeg var sånn der 10-11 år gammel. Pappa smekket meg så jævlig fortjent. Jeg var hjemme fra skolen en dag. Pappa må være hjemme fra jobb fordi at jeg er angivelig syk. Og han sitter og leser aviser og drekker kaffe. Jeg sitter og ser TV og har den beste dagen i mitt liv. Og han pappa aner fred og ingen fare, men jeg har en plan. Så han røyser og går på dass. Det er det øyeblikket jeg venter på i hele dag. Han røyser og går på dass. Og da sprenger jeg opp, og så, for jeg har sett hjemme alene.
Og jeg føler meg inspirert, sant? Han heter Kevin, han i filmen. Jeg heter Kevin. Det er alt jeg trenger. Så han er gått på dass. Så går jeg opp til kaffebordet, og så tar jeg en stormlighter, og så varmer jeg håndtaket på kaffekoppen hans. Lenge! Jeg står der, og jeg varmer den til at jeg hører det klikker i dassdøra, og da bare rygger jeg. Og pappa han setter seg ned og åpner avisa, og så tar han i koppen, og jeg hører lyden av kjøtt. Bats. Og når du ikke er forberedt på noe sånt, så tar det utrolig lang tid før hjernen din kobler at det foregår noe her. Så han sa, ah! Han slenger koppen i veggen, og den knus. Han rosa på innsida, for det har tatt med seg alt av hud. Og han er jo sånn, hva i helvete som feiler koppen min? Hva er det som foregår? Og mens han står der hyl, skjønner ikke en dritt, så står jo jeg der. Han snur seg, og jeg får øyekontakt med han, og jeg skjønner at jeg har planlagt alt frem til nå. Så jeg spurte av gårde, og der jeg bodde før, så hadde vi en lang yttergang, og så hadde vi en liten garderobe og ytterdøra her. Sant? Lang yttergang, garderobe, ytterdør. Jeg er ikke arkitekt, jeg vet ikke hvem som tegner huset. Må er det vent. Ja, jeg spurte, åpnet ytterdøra, så stiller meg i garderoben. Og det var trikset mitt, for da trodde han pappa at jeg hadde sprunget ut. Så han kom jo etter meg, ut døra, og jeg bare lukker ytterdøra og lås. Så jeg timet det her perfekt, sånn at jeg kan bare spankulere inn i stua. Og lås verandadøra i trynet på han. For han har hørt ytterdøra, så han er på tur rundt. Og jeg bare, i det drapsblikket han, så bare. Og så går jeg og setter meg og ser film. Og jeg er bare en gigantisk kuksuger. Mens han står og hamrer på veggene og hyl. Og da er så dårlig gjort, det er så dårlig taktisk valg for han pappa, som tidligere nevnt, eks-militær, spesialsoldat, drept mennesker. Pappa var spesialist på å komme seg inn i områder der han ikke var velkommen. Og jeg hadde forskanset meg i huset hans. Så ble det stille. Og da ble det sånn her. Stilt. Det var en ny taktikk. Så jeg begynner å bevege meg rundt i huset og se etter han ut vindvann. Og jeg kommer ut til settegruppa, og da ser jeg ut storvinduet, ut i hagen, og der står det en stige opp til verandaen i andre etasjen. Og jeg var sånn, nei, stigen stod ikke der i sted. Jeg var 10-11, og jeg var ikke noen smart unge, jeg var ikke noen ingeniør. Så jeg hadde ikke greid å regne ut hva denne stigen gjorde der, før at det hørtes ut som det rygget en lastebil ned trappa. Og han pappa kom ut og bare, og han lugget meg, så jeg var, jeg tippet det derfor jeg er fargeblind i dag. Jeg kan ikke fem gangen. Og men jeg og han er kommet nærmere hverandre etter at mamma døde, og jeg sa det til han nå når vi var hjemme, så sa jeg til han, pappa, jeg vil bare at du skal vite at jeg bærer ikke noe nag for at du banket meg når jeg var liten. Jeg fortjente det. Og han bare, nei, jeg er glad du tar det opp, fordi at jeg har ikke angret et sekund. Skål. Sorry. Jeg var på Parkenfestivalen i sommer. Jo. Det var. Jeg har
De siste 5 årene hadde billett til Parkenfestivalen. Jeg har vært inne en gang. Og det var fordi at jeg måtte. Jeg endret på, av ren ironiske grunner så måtte jeg ha med meg Marcus Martinus. Det eneste gangen jeg har vært inne på Parkenfestivalen. Og jeg var inn der og bare, Marcus Martinus, fuck you! Og vakten var sånn, hei du, det er ikke lov å drekke her. Dette er barneparken. Så jeg ble jaget ut. Og jeg var sånn her, flaut, dritings. Klokka var 2 på ettermiddag. Og jeg får å rave ned i byen og ble nektet servering. Sant? Og jeg drakk, på et eller annet mirakuløst vis, så klarte jeg å drekke til klokka var sånn her 9-10 om kvelden. Og da var jeg blitt aggressiv dritings. Jeg hatet luft, sant? Jeg synes at luft skulle rasjoneres. Det var ikke alle som skulle ha det. Jeg har et fett hør på Facebooken min. Hun trenger ikke luft. Hun legger ut hver mandag at ny uke, nye muligheter, folkens. Nye muligheter for det å spise et hagleløp til frokost, kjære. Det er greit du har et perfekt liv, men du trenger ikke å støype deg om til en enorm svart dildo og trøde deg i halsen min. Trenger du vel? Kjefta på alle jeg så. Du er en sånn her fetter som har home og love skrevet i bokstaver i vindvannet dine hjemme, er du ikke? Og så traff jeg på spikeren, hun bare, ja, hva hvis jeg har da? Ja, for hjemme hos oss er kjærligheten denne som forpurt fraværende, så vi må skrive den ut i kryssfinner for å lure folk til å tro deg at her er vi glad i hverandre her. Ja, fordi typen din slår deg egentlig. Og du har sikkert en engelsk quote skrevet i løkkeskrift over trappenedgangen din. To move forward, you must leave the past behind. Jeg var sånn her, jeg var bare ute etter å fornærme folk. Jeg hatet alle jeg så. Jeg møtte en venninne som er, hun byr veldig på seg selv. Hun er veldig, hun er en bedre viter, og hun er veldig kjapp med å uttale seg om andre sine forhold. Kjæresteforhold. Og så er hun sånn her, jævla kusa som ikke har hatt et forhold som varer lenger enn iPhone-ladekabel selv. Og så legger hun ut sånne artikler på Facebook, sånn her, vi må ta kroppen vår tilbake, jente. Kroppen min er et tempel, faktisk. Åja, kroppen din er et tempel! Ditt ludder. Hvordan tempel da? Nidarosdomen? Åpen for allmennheten? 500 000 besøkende i året? Så jeg fikk meg ikke venner den kvelden. Jeg var ikke en skjarmtass. Så til slutt så var jeg så arg at jeg bare la ut på en sånn sjåfør-bodegruppa, så skrev jeg i caps lock, kjør meg hjem! Og en fyr ringte meg umiddelbart, ja, ja, jeg kan kjøre det. Og på tur hjem, og så setter jeg og prater med han, og bare, hva heter det for noe? Han heter etter han, ja. Han var fra Østeuropa en plass, jeg bare, faen, er det du, ass? Vi skal slutte å drekke. Aldri mer drekke. Fuck det her, det er jo ikke vits å drekke når du ikke har noe trivelig å drekke, eller hva? Og han var sånn her, ja, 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 supert, det er vi fremme snart. Og, for jeg skulle liksom guide han. Og på tur hjem, så ringer en kompis av meg og bare, du, hvor du har tenkt deg, Kevin? Jeg ser på Facebook at du har bedt om sjåfør. Jeg bare, jeg skal hjem! Jeg skal aldri drekke mer i land og lokk, pikk-tryna! Fuck dere! Jeg hater det, jeg hater kjæringen din, jeg hater alt du liker, jeg hater yndlingsfargen din, selv om jeg ikke kan se den. Og så er han sånn her, ro ned, Kevin, drit noe i dag. Vil være noe med på narspill i Rønnvika? Så var jeg sånn, ok. Og jeg bare, du, slå på den. Snu. Vi skal til Rønnvika. Og han var, helvete, snur. Kjør til Rønnvika. Og der innser jo de på narspillet, forspillet. Mitt narspill, deres forspill. De innser jo veldig fort at han fyren her, han må legge seg. Så de geleider meg i seng. Og der ligger jeg. Og jeg blekker jo tvert, sant, i den senga. Og jeg er så dritings at jeg lever inni mitt eget hode. Jeg får ikke til å søve, fordi at, og jeg tør ikke åpne øynene, fordi at det kjennes ut som verden skal snurre ut av sin egen akse. Men jeg søvner til slutt.
Og så våkner jeg av følelsen av at jeg blir sugd. Og det er jo rart. For jeg er jo såpass, jeg har jo såpass evner i skaren min til å skjønne at jeg har ikke akkurat vært en skjermkuk i kveld. Hvem er det som suger kuken min? Men det er jo jævlig godt å bli sugt. Det er jo noe av det beste i verden. Og jeg var sånn her, hva er det slags tøtt, altså, bare forsynt seg av det her koltbordet, hæ? Er da greit? Og så begynte jeg å analysere, og jeg ligger bare og er sånn i halvørska, og når jenter går ned på meg, i hvert fall, så lager de veldig sånn søte, sånn mumlelyder, sånn, som om de suger på en pup, jeg vet ikke. De lager veldig søte lyder, men ikke denne gangen, for det hørtes mer ut som en voksen St. Bernard som spiste noe våtfôr. Det var mer sånn... Og så stakk da. Og da drister jeg meg til å åpne øynene, og så ser jeg at det er en kompis som suger meg. Og da er jo situasjonen noenlunde forandret, enn ikke. Og hva faen skal jeg gjøre? Og det er jo jævlig godt å bli sugt. Og jeg var sånn der, det her er ikke første gangen han gjør det her. Men jeg var sånn her, jeg kunne jo ikke bare bryte han unna klikk som jeg burde ha gjort, fordi at han er, altså han er en svær fyr, han er 2 meter sikkert dritsterk fyr, og jeg er fett i driting, så jeg hadde ikke vunnet en håndbakkamp mot en kattunge med ryggmargsbrokk. Og så jeg var sånn her, ok, og han vet ikke at jeg er våken enda, så han er bare der nede og forsyner seg. Så jeg tenkte sånn her, hvis det later som at jeg søver videre, og så bare snur jeg meg, ikke sant? Sånn at... Så gjør jeg da, jeg snur meg. Men da, jeg ikke skjønner jo at når jeg da snur meg, så byr jeg jo på den her. Og han bruker ikke forferdelig lang tid før han begynner å kjenne han forholdene. Og da bare i ren panikk reagerer, og da er jeg sånn, «Dud, slutt! Slutt! Ikke rør revhullet! Det er greit at du surt... Nei, det er ikke greit! Det er ikke greit nok av det her!» Og da er Hansen der. Han fikk panikk selv. Han var sånn, du er fett i dritings, Kevin. Du vet ikke hva du snakker om. Og så går han. Og dagen etter så er jeg sånn her, du, sett deg ned, vi skal prate om det som skjedde i går. Og han bare, ja, jeg synes vi skal prate om det. Det er på tide at vi prater om det. Jeg bare, det er ikke greit det som skjedde i går. Han bare, nei, det er ikke det. Men jeg ser helst at vi ikke prater med noen andre om det. Åja, du ser helst at vi ikke prater med noen andre om det. Overgrepet du utført på meg i går. Du ser helst at vi ikke prater om det. Vet du hvem andre som ser helst at vi ikke prater om det som skjedde i går? Fritzel, Lommemann, Ørjan Bure, alle bare helst. Ser helst at vi ikke prater om det. Men jeg driter ikke hva du føler. Og han var sånn, ja, slapp av. Men så var jeg sånn her. Altså, det er jo mye mørketal blant mannfolk som blir utsatt for overgrep. Og jeg tror ikke det er fordi at vi nødvendigvis skjemmer så mye for at vi blir utsatt for det. Men det er fordi at vi er, jeg tror det er litt lettere for oss å tenke, det er jo en jævlig drøy historie. Og så setter jo jeg meg the high ground, høye kort. Fordi at nå når jeg, for det er ingen i gjengen som vet... Alle gjengen vet at en av de har sugt meg, men ingen vet hvem det er. Så det er jo sånn her, det er jo betting som foregår i vennegjengen om hvem som har sugt kuken min. Og når vi setter ute på pub, så kan jo jeg sette i en diskusjon med han, og han bare, ja, jorda er rund, og jeg bare, nei, den er flat, og han bare, må du slutt, Kevin, den er rund. Og jeg bare, er du sikker på det, din jævla kuksuger? Ja, men så er den flat. Hva vet du hva det er? Jeg har ikke vært i rommet.
Jeg husker etter en show jeg var og gjorde, som gikk fantastisk bra. I Steinkjær. Og vi satt, det var på Steinkjærfestivalen, så vi satt etterpå i partycampen på en sånn langbord. Og jeg var kongen på haugen. Jeg var en gud. Så jeg var dritings. Jeg hadde gjort et show for eller ville 50 betalende. Jeg trillet ternekast 6, adressa trillet 3. Og men det var min sekser, den betydde mye, og den havna på plakaten senere. Og jeg var kongen på haugen, og det som skjer med gutta når de er kongen på haugen, når de er full, det er at de blir knulleguda, sant? De er sånn, de er veldig skjarmete, altså, da, tror de. Og jeg hadde kjæresten min på den tida var der, og jeg satt sånn, hey baby, hvordan går det med det? Og hun bare, jeg bor i dem av det. Ja, ja, men jeg skal ikke... Og jeg klarte faktisk å få til et sånt punkt. Vi har vært i lag i 4 år. Og vi var på et sånt punkt at vi så på hverandre og tenkte, jeg har purt verre. Og jeg vann jo over med sånne her ting som, en gang så purte jeg ikke så hardt at hun død. Hæ? Tenk på det. Neida, hun var død lenge for det. Jeg fikk jo en bonusvits på tampen. Og hun ba, ja, takk Gud for den. Og vi begynner å bevege oss mot campingvogna utifra en campen. Og det her er kjempelenge siden. Det var akkurat når jeg begynte med stand-up, og da var jeg ganske svær. Og det var hun også. Så det blir feil å si at vi gikk. Vi drulta. Vi var et majones-crew på en ferd. Det var en sinuskurve vi bevegde oss i. Og etterlot oss snegle spor. Folk hylet og kastet ting, og du må nesten ha vært der for å skjønne hva vi gikk igjen. Men vi kom til slutt til campingvognen, jeg åpnet døra, og den var tom, og da var den per definisjon mi. Og senga hadde akkurat lite nok mugg til å være verdig min kjære. Og jeg legger henne i senga, og vi begynner med sex, eller sex. Når to tjukke folk har seg, så er det ikke sex lenger, det er tektonikk. Det er fysikk av to store masser som gnisser mot hverandre, som frigjør energi. Da resta i Steinkjær, det utviklet seg gasser, folk, det var røykeforbud. Og det er veldig ekkelt når jeg puler. Jeg ser meg selv på film, og jeg anbefaler til ingen, for jeg har en ekkelt penis, og den... Jeg har en sånn kuk som du ser på, og du vet at det lukter stygt. Og du vil ikke røre den forhuden. Det ligger ikke noe bak den forhuden for det, kjære. Det er et betent lite øye som skriker for det. Fordi at du fortjener bedre. Å ligge med meg som å spise på Egon. Sant? Du går derifra, og du føler at du fortjener mer for den innsatsen du la på bordet. Der. Men i hvert fall, hun... er på det punktet hun setter opp med og rir med. Og for de som har purt overvektig jente, så vet dere at det er resting. Så hun setter og rester, og jeg smekker opp rumpa, og lar bølgeteknikk ta seg resten. Og det høres veldig rart ut når to så store mennesker purler, fordi at det er bare skvulping. Ekkert. Jeg kan sende dere en link til videoen, så får du... Og jeg med nævene overalt der de ikke gjør hjemme, med mindre du er børsdag, og hun er sånn, nei, slutt nå. Ikke rumpa. Det er farlig, ja. Nei. Jeg var jo knullegud. Og så begynner hun å bevege seg sørover på kroppen min, og det betyr at hun er lei og venter på at jeg skal komme, så nå er det... For det var hennes triks. Ok, når jeg leier og venter på at han skal komme, da suger vi han, og så kommer han tvert. Og da var jeg sånn, yes, blowjob! Hun beveger seg sørover, og det er jo en reise når du er så stor. Sett en gammel fyr rundt et leirbål i navlen min og viser vei. Hvor du skal, kjære? Jeg skal til penisen. Er du sikker? Ja, ja, følg lukta. Hun kommer til slutt frem, og jeg bare, nå skjer det, og så bare, skjer det ikke. Fordi hun hadde andre planer.
Og det var bare, jeg hørte bare... Og det bygde seg opp tårer i øynene mine. Før jeg innså at det var en fyren som lå og ble fengret i campingvogn. I Steinkjær. Og jeg var lamslått, og jeg følte meg ikke varetatt. Jeg følte meg redd. Jeg skammet meg. Jeg var livredd. Og jeg skjemtes. Og det skremte meg. Ikke bare at hun hadde skamtarmen til å utføre et sånt overgrep på meg. Men det som skremte meg mest var at jeg var sånn her. Det var faen ikke verst. Oslo, dere har vært helt fantastisk. Jeg skal nå ta kveld. Er dere med og tar dere øl i barn? Ja! Men siden det siste showet, så skal jeg gjøre noe dritklemt. Jeg skal ta en liten video av dere. Er dere med på det? Ja! Å, fy faen. Kom igjen, Oslo! Tusen hjertelig takk for at dere kom i kveld. Jeg er kjempeglad i dere. Tusen takk!